Klokka 11 på formiddagen går kronprins Olav og kronprinsesse Märtha ombord i Nordenfjelskes hurtigruteskip prinsesse Ragnhild. Foran dem venter en 3 ukers rundreise i Nord-Norge. Et Nord-Norge som nå opplever oppgangstider. Min forlovede og jeg var på vei fra Oslo til Hammerfest. Da vi skulle ombord i Trondheim, viste det seg at kronprinsparet skulle være med på samme båt som oss. Det var en virkelig fin tur. Det var nydelig vær hele veien. Klokken 12:10 la prinsessen til kaien i Bodø i strålende solskinsvær og østlig bris. Byen var flaggsmykket, og på dampskipskaien var fremmøtt en svær folkemengde som hilste de populære og sjeldne gjester velkommen med livlig hurrarop. I Nordens Paris blir kronprinsparet tatt imot på Prostneset. Vognmann Christian Olsen har fått det ærefulle oppdrag å transportere kronprinsparet når de gjester Tromsø. Fra Tromsø Radio taler kronprinsen. Det er første gang Tromsø er inne på riksnettet som sender, og første gang den nye storsenderen i Vadsø er i virksomhet. Mange har sagt at dette ikke er den rette årstid å se Nord-Norge på. Om sommeren er alt vakrere. Men vi har fått sett naturvidundere som selv ikke i midnattssolen hadde kunnet gjøre vidunderligere. Og slik som vi nå får se livet her nord, slik er det arter seg for befolkningen her. Er det noen som fortjener vår aktelse og anerkjennelse, så er det våre fiskere og fangstfolk. Deretter går ferden til verdens nordligste by. Grunnlaget for bosettinga er at Hammerfest hadde den beste isfrie havna i disse nordlige farvann. Hammerfest fikk bystatus i 1789, og var den første by i Nord-Europa med elektrisk gatelys. Vi gikk også av skipet i Hammerfest for å besøke mine tilkommende svigerforeldre. Da kronprinsparet senere kjørte forbi, sto vi utenfor huset for å hilse på. Olav satt i sleden og så direkte inn i øynene mine. Da ble jeg solgt. Han var en vakker og staselig mann. Speidere dannet espalier oppover gaten. Kronprinsparet ble mottatt med jubel av den veldige menneskemasse. Så å si hele byen var fremmøtt på kaien. På rådhuset serveres te og kaker. Det er også en glede å komme til verdens nordligste by. Vi forstår godt at det mange ganger kan være vanskelig for folkene her oppe. Jeg vil til slutt uttale håp om at vilkårene snart må bedres for byen og befolkningen. Fra Hammerfest reiser kronprinsparet med dampskipet Sørøy til Alta. Takk for at de gjorde denne reise til Snelandet, eller Eventyrlandet, for å bruke et navn som er mer poetisk og skjønt. Vi som bor her oppe er glad i eventyr, og især er vi glad i eventyr om prinsen som kom til oss i 1905. I dag fullbyrdes dette eventyr, i det vi ikke bare har kronprinsen, men også kronprinsessen, lys levende midt iblant oss. De 12 milene fra Alta til Kautokeino går med fler. Turen er historisk, for aller første gang har kongelige personer funnet veien til Finnmarksvidda. Kronprinsessen hadde på seg den drakt som Kautokeino-damer hadde gitt henne til fødselsdagen 28. mars.
Den kledde henne glimrende. Som man ser, mestrer de høye herskaper sine vanskelige kjøretøyer ganske godt. Så kjører det kongelige reisefølget mot kysten. Mange av distriktets fjellsamer og fastboende var møtt frem her for å hilse de kongelige velkommen. Det er interessant å være vitne til en slik mottagelse her. Folket står stille, avventende, nyfikne, interesserte. Så går de frem efter tur, og alle må håndhilse på hele reisefølget. Turen over vidda er over, og nå står besøket i Vadsø for tur. Like utenfor bygrensen var formannskapet møtt frem og ønsket velkommen. Speiderne i Vadsø defilerer forbi fylkesmannsgården, der kronprinsparet hilser fra trappa. Deretter tas kronprinsparet med ut på fjorden for å se på loddefiske. Avreisen til Kirkenes foregikk til fastsatt tid klokken 6 med isbryteren Pasvik. Og under den store folkemengdes veldige hurraer dampet båten med de kongelige ut av havnen. Ved Bjørnevatn, 15 kilometer utenfor Kirkenes, ligger en av Finnmarks største arbeidsplasser. Gruveselskapet Sydvaranger er et av Norges største og har siden 1906 vært områdets hjørnesteinsbedrift. Det ble foretatt en veldig sprengning med 8 tonn sprengstoff. Kronprinsessen avfyrte skuddet med elektrisk tennapparat. Kronprinsparet tar avsked med Kirkenes, en velstående by på grunn av malmen. Siste stopp for kronprinsparet i Finnmark er Norges østligste by. På 1930-tallet blir Vardø kalt Norges største fiskevær. Ikke uten grunn når de rike havressursene er rett utenfor. Den norske staten hadde omkring år 1300 markert sin suverenitet i Øst-Finnmark ved å bygge festning og kirke i Vardø. Kronprinsparet har hele veien hatt stort sett strålende vær, men på tur sørover får de et lite innblikk i hva værgudene kan bringe. De klassiske ord av Cæsar, «Jeg kom, så og vant», kan med full grunn sies av kronprins Olav og kronprinsesse Märtha etter deres besøk. De kom, de så og de vant. De vant stort, til de vant alles hjerter. Døren til hjertekammeret ble ikke bare åpnet på gløtt, intet stivt og tvunget stengte veien. Hjertedøren ble slått opp på vid vegg.